Det som er bra med akademiet, er at lærerne bryr seg, og de vil jo at du skal nå målene dine, og det setter jeg veldig pris på. Drømmen videre er jo å studere medisin i Norge. Ja, jeg startet i Ungarn, studerte 1,5 år, så trivdes jeg ikke i utlandet. Og så for å komme inn i Norge så måtte jeg forbedre karakterene mine fra videregående, og da valgte jeg å gå på akademiet privatist. Fordel med klasseromsundervisning er at du blir kjent med andre, kan jobbe med andre, så er det mye enklere å stille læreren spørsmål.